Hei og velkommen til en ny video. Kilegata fra 2018, og dette en TV-serie som gikk på TV2. Seriens hovedperson Jonas, spilt av Torbjørn Harr. Og de andre som med, det Andrea Brein Hovig, Ylvia Fuglerud, Johan Reborg, Annike von der Lippe, Nikolai Klevebrokk, Benjamin Helstad med her, Silje Skorstein, Kirjagen Sydnes med, Marte Magnusdottir Solem, Cecilie A. Mosli, og Inger Bolse Bærdal med her, og mange flere med her, og den scenen handler om at Jonas Inger Bolse Bærdal med her, og mange flere, og den scenen handler om Jonas har forlatt sin kriminelle fortid og startet et nytt liv med ny identitet. Når han venner han, finner ut hvem han så ender det opp med at Jonas dreper han, og senere utspiller seg i fiktiv byen Slusvik. Men senere filmer i Fettsund, Ørje og Aurskog. Og altså Shiri Ellum, han spiller da vennen til Jonas da. De to er kompiser, men Jonas dreper han. Fordi at Jonas i ferdig med å bli avslørt av Shiri Ellum da. For Jonas har en kriminell fortid, han ville ikke at det skulle komme ut i Slusvik. For Jonas har en familie. Så han dreper da Shiri Ellum og begraver skogen, og så er det jo sånn at ja, altså, det er katta til datteren hans da. Spilt av Ylvia Fuglerud, var det vel. Katten hennes forsvinner, så de finner katta, og de finner død, og så må de liksom fortelle på datteren at de ble påkjørt, men så var det han Jonas som gjorde den handlingen da. Og så har vi Nikolai Klevebrokk, han spiller da en politibetjent, altså fra Kripos, som kommer for å undersøke et lik som funnet i Slusvik. Og ja, hvem var det som drepte den personen? Det finner vi ut senere i serien, i siste episode. Og så er det sånn at Benjamin Helstad spiller lærer da, fordi at og datteren til Torbjørn Harr da var med som dramaskole, og så han Benjamin Helstad spiller da læreren der da, på dramaskolen. Men så finner jo Torbjørn Harr ut at han er pedofil, han er pedo. Og ja, Torbjørn Harr truer da med å fortelle sannheten da om Benjamin Helstad, holder så pose over helvet han, så tror jeg må gjøre et vondt til verre for han da, hvis han ikke slutter med å legge ham på datteren hans. Og ja, altså det hele ender med at han tar selvmord. Benjamin Helstad sin karakter, læreren, bare tar selvmord da. Han hadde egentlig planlagt å drepe han da, og få han Benjamin Helstad til å se ut som at han hadde drept det lik i Slusvik, den jenta da. De hadde egentlig tenkt å planlegge beviset på ham da, men han tok jo selvmord, så da velger de å gjøre sånn at saken blir på ham da. Og jeg må si at Slusvik, hvorfor velger de at scenen skal hete Slusvik, eller at tettstedet der handlingen er Slusvik, hvorfor det? Hvorfor velger de en fiktiv by? Hvorfor ikke velge Oslo, Halden, Bergen? Hva er problemet liksom? Jeg synes ikke det var troverdig, og Nikolai Klevebrokk, dette er ikke hans beste rolle som Kripos, og jeg blir så irritert når skuespillere ikke snakker sin egen dialekt, altså Kjell Sydnes spiller en karakter, og han snakker østlandsk, og jeg ble så distrahert. Jeg synes ikke det var en god karakter, han var spesiell, og altså, Ingrid Bolse Bærdal spiller her, og hun gir den nye identiteten til Jonas. Og hun snakker østlandsk, og jeg skjønner ikke hvorfor de velger å gjøre det grepet der. Det blir unaturlig, det er ikke troverdig, og det distraherer meg bare fra selve historien. Og altså, dette er en god serie, men det er ikke den beste norske serien jeg har sett, altså. Jeg tror ikke jeg kommer til å se denne serien her igjen, for at den er veldig forglemmelig. Og altså, den mest interessante karakteren var jo Benjamin Helstad, da. Og så spilte han læreren som
Så jeg mente det var pedo, men han var visst ikke pedo, nei. Men de andre mente at han var det, da. Ja, dette er en veldig forglemmelig serie. Torbjørn Harre gjør en god rolle, men jeg synes dette her hadde vært en bedre serie hvis Kristoffer Joner hadde vært med. Da hadde det kanskje blitt en bedre serie, men Kristoffer Joner ble jo skadet under skjelvet, så han kunne ikke være med på innspillingen av Kirigata, så Torbjørn Harre måtte overta stafettpinnen i stedet. Denne scenen her er manus av Stig Frode Henriksen av manuset, sammen med Patrick Sivertsen, i hvert fall. Og Patrick Sivertsen, han har regissert Rovdyr, om jeg husker rett. Rovdyr er jævlig bra, og det er en jævlig bra norsk film, og jeg synes faktisk at Patrick Sivertsen er en god regissør. Jeg tror han regisserte Hellfjord, ikke sett den. Det med Saeed Ali. Det er Toppeluft Pictures som har produsert den. Sigfrid Henriksen er også med i scenen, han er jo masterfatter, han gjør det ok, altså han har litt rolle her, men han gjør det ok. Han tenkte jeg ikke skulle være med, men han gjør en grei jobb. Ja, altså dette var en helt ok serie, men jeg kommer ikke til scenen igjen. Ganske forglemmelig. Så jeg velger i Kilegata fra 2018 en, ja, 6 av 10. Den er ok, den er spesiell. Og det var en del ting der som ikke likte, som tok meg ut av opplevelsen. Det var ting som var veldig distraherende, og det bare ødela en del av opplevelsen for meg, altså. Jeg har sett bedre serier, norske serier der, altså, men nå ser jeg den her. Nei, og det var ok. Så yes, det var Kilegata fra 2018. Hvis du likte, gi meg en like, abonner på kanalen hvis du kjørte det, og så ses vi i neste video. Ha det bra.